Folkens, og i dag så skal vi spille mitt første, nei, andre game på Fortnite. Så får vi se hvordan det går. Jeg skulle ha det egentlig gjort det i går også, rett før jeg får på skolen. Så rekordet en video. Men lyden var helt sånn hemma. Funket ikke. Sånn, var irriterende. Men nå har jeg fikset det da, så null problem. Så, eller jeg har ikke fikset det helt, jeg skal fikse det med en gang nå. Så, nå skal jeg prøve mitt første game i dag. Så kanskje jeg... Sånn, nå er det fiksa. Nå skal jeg kjøre item. Sånn. Item. Nå blir det bare dårligere og dårligere. Sånn, det var bra. Ja, den... Hva faen er det? Ok, la oss ta et game. Barnen min er på kjøpet, eller vi vet ikke, så jeg kommer til å gjøre det nå, sånn, det er lite bra. Skal prøve da. Jeg kan ikke tenke på at jeg makser et perfekt utenom. Sånn, sweet words da. Fader, så mange da. Det. Nei. Det. Så, jeg håper at lyden funker nå. Hvis ikke, så kommer ikke jeg til å legge. Jeg kommer til å legge ut en video som der lyden ikke funker så bra. Det var mitt første game da. Like
Dette gøy. Oh my god. Jeg har aldri hatt det så gøy med det. Det var gøy. Ok. Ha det. Vi ses i en annen video. Jeg kjemper å gjøre noen ting, så skal for eksempel på Switch, så jeg kan ikke spille. Nei, record så masse videoer. Så, ha det. By the way. Skriv i kommentarfeltet om det er en raskere måte at man kan gjøre det her. Hæ?